mulig innbyggere. Dette er Stordal kommune på Sunnmøre med knapt 1000 innbyggere. Her får alle babyer en helt spesiell gave. Nei, nå har jeg begynt på en ny sånn babydress. Jeg tenkte jeg kunne ha litt flere på lager nå. Begynte å minke litt på lageret mitt. For i pur glede over alle som bidrar til økt folketall, strikker ordføreren selv ulldress til alle nyfødte. Jeg har gitt vekk 6, og så har jeg 7 på lager. Så der er klart til flere. Må ta ut her. Må ha litt variasjon, de som skal strikke. Og så er det jo slik at de som skal få det, de kan ha litt ulik smak. De nye småbarnsfamiliene blir alle invitert til ordføreren sitt kontor. Kanskje litt spesielt, men jeg tenker at når vi er små, så kan vi gjøre det som passer godt for oss, og som kan særprege oss. Hei! Er dere her, ja? Hvor kjekt! Nei, men er du der? Er du der, lille Luna? Ja, den er veldig fin, da. Jeg likte best den. Lille Luna, mamma Sunniva og pappa Klaus Hoff setter pris på ordførergava. Nei, du ikke. Ullklær er noe han alltid har behov for i vårt klima, så det er kjempekjekt. Den er likt da. Oi, sann! Tror du dette betyr ja? Jeg tror ikke det blir en uoverkommelig oppgave heller, men skulle det bli det, så tror jeg må bare alliere meg med flere strikkere, for også ønsker alle barn velkommen. Ha det bra. Takk for at dere kom. 40 år gamle Nina, tror du nå?